Jeg heter Sindre Flaten og har jobbet i Skanska Norge her på prosjektet på Fornebu endestasjon, som er en del av Fornebu-baneprosjektet. Vi har også haft grunnarbeidet her, og byggetiden er på omtrent 2 år. Og så har vi sprengt ut litt over 450.000 kubikk med fjell og 215.000 kubikk med løsmasse. Her på Fornebu har vi haft en del utfordring med grunn. Det har vært en del leire og slik, og da har Makin Surfaces gjort det og fått dokumentert bunnen på en bra måte. Mye mer detaljert enn hvis maskinføreren skulle logge inn punkt manuelt. Og jeg tror at Makin Surfaces blir et fryktelig godt hjelpemiddel fremover, særlig i utdragning til myre og i bløte områder der det ikke er mulig å profilere med annet GPS-utstyr. I enkelte tilfeller så er det borti at maskinføreren glemmer å måle inn trau eller bunn. Så Makin Surfaces blir et fryktelig godt hjelpemiddel da maskinen går og logger punktet hele tiden. Ja, her ser vi resultatet av innmålt planum med Makin Surfaces. Og som man ser så er det veldig detaljert innmåling i forhold til hvis den skulle bare logge punkt manuelt, ett og ett punkt. Og her har jeg lagt på planummodellen da, som da er bunnen på prosjektet her. Her har jeg sammenlignet scan da, med Makin Surfaces. Og ser da at punktskyen stemmer veldig bra overens. Jeg tror Makin Surfaces vil bli brukt på flere prosjekter fremover. Og så når det kommer lagdeling, så tror jeg at Makin Surfaces blir veldig bra. Og i dag er dokumentasjonen det viktigste.